Nå skal jeg vise hvordan man øker masker i strikketøyet. Øking av masker, det betyr at man legger til masker i det strikketøyet som man holder på med. Når man øker masker i et strikketøy, så lønner det seg å starte litt innenfor kanten av strikketøyet. Så tar du den, hvis dere ser den tråden mellom de to maskene, den hekter man opp på venstre pinne, sånn. Når man har gjort det, så dette kan se litt sånn stramt ut, så det må gjøre at du må dytte den litt sånn frem med fingeren. Og så strikker du den, den tråden som en vanlig maske. Da ser man at det blir et veldig lite, eller du ser egentlig ikke at man har økt en maske, men jeg har fått en maske til. Nå er jeg tre masker her. Så fortsetter man som vanlig. Hvis du skal øke med fem masker, så lønner det seg å fordele dette jevnt på hele strikketøyet. Så da putter du inn fem masker fordelt ut på alle de maskene som er på pinnen.